Og jeg bare leser et bibelvers, for det å kunne få lov å lese Guds ord, det å kunne få lov å se hvem Gud er, det er her du finner Herren, det er her du finner hans hjerte, hvem han er. Og han er god, han er kjærlig, men han er også voldsom, han er også forferdelig, er et av ordene hans. Og her står det også i 2. Mosebok, kapittel 34, så står det, for at han ønsker ikke å dele sin ære med noen. Han ønsker å beholde denne æren. Han ønsker å ha alt av oppmerksomhet. Han ønsker å ha all ære. Og det står det i vers 14. Du skal ikke tilbe noen fremmede Gud, for Herren heter nidkjær. En nidkjær Gud er han. Halleluja, han er nidkjær. En annen plass står det at han er en sjalu Gud. Og Herren, han ønsker ikke å bli delt med noen. Han vil ha denne oppmerksomheten, han vil ha denne æren. Og jeg bare tenkte for det, og så står det i neste vers her. Vokt deg så du ikke slutter noen pakt med innbyggeren i landet. Og dette var jo da når de inntok land etter land, Israels folke. Men jeg tenker, sånn er det med vårt liv også. Vi må ikke tillate oss ting. Vi må ikke gjøre det, for at da blir vår Guds styrkelse, vårt hjerte blir delt, vår Guds styrkelse blir delt, men vi må være rene i at det er kun han som skal ha all ære, det er kun han som er Gud, det er kun han som kan helbrede, det er kun han som kan gjøre disse tingene som han sier seg å være. Han er en hel Gud, han vil ikke deles med noe annet. Jeg bare tenkte på det, og viktig det å være våken i denne tiden. La vår Guds styrkelse være ren og hellig. Så husk at han heter nidkjær, står det. Ikke han er, men han heter nidkjær. Det er et av Herrens navn. Og så står det også en annen plass at Herren er vår lege. Og jeg bare tenker på, det også er litt sånn ekstremt. Og vi er så takknemlige for legen vår, men jeg er så glad for at han er min lege. Han er min skikkelig faste lege, altså. Han er den faste legen jeg vil gå til. Halleluja, det er så nydelig med Herren. Han ønsker å være der for oss i alle ting. Og når vi lever i Norge som vi gjør, så er det alltid like lett å se det, for vi lever et velferdssamfunn, og vi får hjelp til alt mulig, og vi har jo det så godt. Og det er kanskje litt lett å glemme Herren, men når du reiser ned til land som på en måte kanskje ikke har det så lett, og der har ikke deg fastlege eller apotek eller noe, da må du stole på Gud kanskje på en annen måte. Men la oss bare begynne å stole på Herren i alle ting. Halleluja. Han er vært alt. Han ønsker at han er den første vi tenker på hele tiden. Jeg kan huske for en god stund siden så snakket vi om dette her, Irene, at du hadde bare sett det for deg når en kommer i vanskeligheter, så sitter Herren der alltid med åpne armer. Og så går vi, vet du, her nede. Vi bare liksom, åh, Irene, jeg må snakke. Jeg har det så tøft nå. Åh, Annelise. Og så går vi til våre venner. Så står her og bare, åh, se, nå kommer hun til meg. Åh, nei, hun valgte hun foran meg. Eller hun valgte å snakke med den og den. Så sitter Herren der. Når kommer hun til meg da? Og han er der alltid. Han er der alltid, ikke det nydelig? Og det er godt vi har hverandre, men det er så viktig at vi går til Herren. Og det er en sånn oppvåkning at vi husker at Herren er der alltid, uansett. Og han ønsker å være vår beste venn. Han ønsker å være vår rådgiver og vårt alt. Amen! Yes, jeg skulle bare ønske velkommen deg alle sammen. Og Jørn Strand, det er kveldens forkynner. Vi bare ønsker han velkommen. Og i dag så har vi to som skal være med og dele ordet. Det er Martin Gelein, og så er det Svein Egil Fikstvedt. Så de skal være med og dele ordet litt senere. Halleluja. Så har vi Mai Linda og gjengen her da. Har vi gått langt inn i møtet? Ja, vi gir deg en klapp. Jeg kan informere om at vi har bønn hele uka, men den tirsdag 19. klokka 6, det er siste dagen vi har bønn her oppe. Nå i morgen så er det fellesbønn for Froland og omegn, og da er det siste onsdagen vi har fellesbønn og frokost. Eller så har vi en bønneliste som Anne sa litt om i sted før vi begynte. Det lønner seg å være på plassen her, for det er så mye bra som skjer fra 7:30 til 8:00. Men nå er vi her, og jeg skal bare informere deg som
elsker bønn, har lyst til å være med og stå med i bønn, så kan du bare skrive en mail til oss eller en kommentar på, hvis du kan gå inn på Facebook eller noe sånt, og bare hvis du ønsker å være med da. For nå har vi satt opp en bønneliste, ukesliste, hvor du kan be fra klokka 6 på morgenen til 12 på kvelden. Og så kan du sette deg opp kanskje en time eller en halvtime eller to timer, faste dager. Så det er så bra hvis vi bærer dette her i bønn. Og hvis du vil være med på det, så ta kontakt med oss, så har vi en kontinuitet i bønn. For vi vil se gjennombrudd, vi vil se vekkelse, og det er fram mot både Tresse, som vi går inn i morgen, det er første kvelden på Tresse i Kristiansand ved festningen, så har vi teltet satt opp der, og der går vi i gang klokka 19.00 i morgen, helt fram til søndag 24. juni. Og det gleder vi oss veldig til da. Eller så kan du besøke efasenteret.no hvis du vil ha litt mer informasjon. Da tror jeg jeg har tatt all informasjon her, men vi har jo behov for hjelp også på himmel og hav, og hvis du vil være med og bidra der, så har vi liste her, eller du kan kontakte oss på mail eller Facebook, du som sitter og ser på. Vi gleder oss veldig både til himmel og hav og Tresse, men nå skal Melinda og med team lede oss i sang videre. Halleluja, åh, Jesus, han er konge over hele jorden. Halleluja,
Halleluja, tack för att du är vår tillflykt, Herre. Tack för att du är vår styrka, Herre. Du är vår fästning. Åh, jag bara älskar, Herre. Du är vår del. Halleluja, vi har fått del i det himmelska, Herre. Vi är satt i det himmelska med dig, Herre. Och vi är i ham, vi är i dig. Du är i oss, Herre. Åh, jag bara tackar, Herre. Också i nödens stund så är du där, Herre. Och bara prisa Jesus. Du är vårt allt. Du är vårt allt, Herre. Och vi önskar bara upphöja ditt heliga namn. Önskar bara upphöja dig för den du är, Herre. Du som är skapare av allt liv. Du som talte ut och det blev och det stod. Du är skaparen och skapar, Herre. Åh, vi älskar dig. Tack himmelske far för din godhet, Herre, över denna kvällen. Över våra liv, Herre. I brossondorio. Halleluja. Tack Jesus. Vi kan lägga denna kvällen i dina dyrbara händer i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Då tar vi Martin Gelein. Du har något på hjärtat. Kom fram och del det du har. Kom fram och skryta Jesus. Så gör den, brukar säga till mig. Ja. Ja, det är inte vanskligt att skryta Jesus. Halleluja. Du har med ett skjold. Halleluja. Vi ska läsa någon vers ifrån Lukas 5. Sten kan komma sån. Ja då. Ifrån Lukas 5 ifrån vers 17. Så det blir någon vers så du får bara lända gå tillbaka och njuta det. Det är Guds ord. Halleluja Jesus. En dag höll Jesus på med undervisa. Det satt farisere og lovlærere der som var kommet fra alle landsbyene Galilea og Judea og fra Jerusalem. Jesus hadde Herrens kraft så han kunne helbrede. Da kom det noen menn som bar en lam mann på en båre. De forsøkte å bære ham inn og legge ham ned foran Jesus, men fordi det var uro å få ham inn på grunn av trengselen, gikk de opp på taket, fjernet noen takstein og firte ham ned på båren midt foran Jesus. Da Jesus så deres tro, sa han, «Venn, syndene dine er deg tilgitt.» Men de skriftlærde og fariserene tenkte straks, «Hva er dette for en som spotter Gud? Hvem andre kan tilgi syndere enn Gud alene?» Jesus visste hva de tenkte og sa til dem, «Hva er det for tanker dere går med i hjertet? Hva er lettest å si, syndene dine er deg tilgitt, eller stå opp og gå? Men for at dere skal vite at menneskesønnen har makt på jorden, til å tilgi synder.» Og nå venter han seg til den lamme, så sier jeg deg, stå opp, ta båren din og gå hjem. Og straks reiste mannen seg foran øynene på dem, tok båren han hadde ligget på og gikk hjem mens han lovpriste Gud. Alle ble helt ut av seg av undring og priste Gud. De ble grepet av frykt og sa, i dag har vi sett det utrolige. Men han stopper ikke der, vet du. Han har ikke stoppet enda. Deretter gikk Jesus ut. Da fikk han se en toller som het Levi. Han satt på tollboden. Jesus sa til ham, «Følg meg!» Og han reiste seg, forlot alt og fulgte ham. Levi holdt et stort selskap for ham hjemme hos seg, og en hel del tollere og andre var sammen med ham til bords. Fariseerne og de skriftlærde blant dem murret og sa til disiplene, «Hvorfor spiser og drikker dere sammen med tollere og syndere?» Men Jesus svarte dem, «Det er ikke de friske som trenger lege, men de syke.» Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere til omvendelse. Det ble så fint for meg. Venn, dine synder er deg tilgitt. For egentlig er det jo sånn at det er ting som skiller oss som mennesker, og ting som skiller oss som Gud. Og det kan jo komme ting imellom mennesker, ikke sant? Som vi er meant to be, eller vi ønsker å ha en relasjon, og så kommer det noe tull inn. Så det er jo alltid noe tull, ikke sant? Og så skaper det en avstand, og sånn, så det ikke blir så greit. Og sånn er det mellom oss og Gud. Og det har vi lært gjennom mange sider i Bibelen opp og ned. At det er synden som skiller oss fra Gud. Derfor er Gud langt på avstand, og vi er langt borte. Og så kommer Gud i Kristus. Til en synder. Og så sier han, «Venn, dine synder er deg tilgitt.» Det er en helt ny oppenbarelse av hvem Gud er. Han som var langt der borte, og ikke kunne være i nærheten av oss, liksom mange lysår. For han er så hellig.
Men så i Kristus så blir Guds kjærlighet åpenbart. Så han kommer og så kaller han oss venn. Dine syndere er tilgitt. Og jeg er så glad for det at mine syndere er tilgitt. Til Zacchaeus, så sier de om Zacchaeus når han går inn til Zacchaeus. Det var en annen toller som Jesus gikk inn til. Da sa de han går inn til en syndig mann. Og jeg satt opp en natt for noen år siden, og så sang jeg igjen og igjen. Jeg synger ikke så bra, så jeg gjør det bare når jeg er alene. Han går inn til en syndig mann. Så var jeg så glad for det, at Jesus går inn til en syndig mann. Venn, dine syndere er tilgitt. Og så sier han til han, det er så enkelt, så sier han, følg meg, sier han til Levi. Venn, dine syndere er tilgitt, følg meg. Det her er ikke for... Det er ikke for de viser de lærde, altså. Fariserene, de skriftene, de murrer og sånn. Tollerne og synderne, de sa, ja, det der, det forstår vi. Men jeg er så glad for at jeg har forstått det. At Jesus sier, venn, dine syndere er tilgitt. Følg meg. Og jeg har vært rusmisbruker, vet du, i mange år. Nå er det mange år siden det også, heldigvis. Og jeg opplevde liksom å gå fra mørke til lys og fra døden til liv og så mange fine ting som har blitt meg til del, ikke sant? Jeg fikk nye venner, og så fikk jeg lappen, og så fikk jeg bil, så fikk jeg utdannelse og jobb, og så fikk jeg kone og barn og hjem, og jeg har det så strålende. Og jeg har altså så godt, og jeg er så takknemlig for det. Men jeg er mye mer takknemlig for en annen ting som jeg opplevde før jeg opplevde det. Og det er at det kom en inn til meg. Og så sa han, venn! Før jeg klarte å slutte å ruse meg. Før, mens jeg var blakk, mens jeg var angstfull og deprimert. For det tok en stund for meg før jeg liksom klarte å klippe det der til det gamle livet. Men når jeg fikk gjort det, så er det ikke noe igjen, altså. Den navlestrengen, den er borte. Så det tok litt tid, men i den perioden der, hvor jeg liksom gremmer meg og led under rusmisbruket mitt og angst min og depresjonen min og ensomheten min og alt som ikke var på plass, ikke noe jobb og utdannelse og kone og barn og penger og venner og alt det der som alle ønsker seg og helse og alt det, så fikk jeg lov å kjenne inn i hjertet mitt. Hæ? At jeg følte Jesus. Mine synder var meg tilgitt. Og jeg er så glad for det, altså. Så skal jeg ikke si så mye mer, men jeg tenkte på Jakob. Han, vet du, var jo en ulykksalig situasjon. Han hadde lurt broren sin, og så var han rømt på et vekk fra familien og alt som var kjent og kjært, på vei til et fremmedland og en uviss fremtid. Og om det var hans skyld at han var i den situasjonen eller ikke, det har ingenting å si for historien. Og sånn er det med oss også. Noen ganger befinner vi oss på en dårlig plass, om det er vår eller andre skyld. Det har ikke så mye å si, det er like ille for det. Der ligger han med hodet på en stein i ensomhet. Og så åpenbarer Gud seg for han, men stiger ned fra himmelen. Og så gir han løfter til Jakob. Og så er det ikke det at noen ting blir forandret. Ingenting. Men når Jakob våkner opp, så er han helt annerledes. Han er blitt forvandlet. Jakob er blitt forvandlet. Og jeg er så glad for at jeg har fått lov å oppleve Gud som den som bryter igjennom og setter meg fri og gir meg og velsigner meg og alt det. Men jeg er mye mer glad for at jeg har opplevd Jesus på en sånn måte at jeg kan få lov å være sterk og trygg og glad uansett. Stefanus, han strålte som en engel. Det er ingen av oss her, sikkert ingen på jorda i dag, alle de milliardene som lever, som har strålt som Stefanus den dagen han ble steinet. Hvis det noen hadde grunn til å liksom gå litt i kjelleren og ramle litt i kjøtt og liksom å lide litt og ha det litt vondt og vanskelig, så var det Stefanus den dagen, og vennene og naboene i Jerusalem stod steinene fulle av svarte hat og rød i ansiktet, ikke sant? Fordi han hadde gjort godt. Men da strålte Stefanus som en engel, og så sa han, nå ser jeg Herren! Midt i den situasjonen! Og jeg er glad for at Gud kan gjøre under, altså. Og han gjør det i dag. Og det er jeg så takknemlig for, og det skal vi se mye mer av fremover. Men jeg er enda gladere for det. At midt i illen, så er han der. Midt i vanskelighetene. Og det er kult, altså. Jeg skal gi dere en glede som ingen kan ta fra dere. Og en fred som overgår all forstand. Så selv om du er syk og blakk og ensom, og alle er urettferdige, og alt er helt forferdelig. Og til og med hvis du er rusavhengig, så står det i Guds ord, venn, dine syndere er tilgitt. Og det sitter kanskje noen hjemme på TV som tenker at det er noe som skiller deg og Gud. Men og det er det jo. Men i Kristus så kommer han og sier han, venn, dine syndere er tilgitt. For et budskap. Og det forvandler. Det som ikke loven kunne. Halleluja, det kunne han. Ja, takk og lov. Amen.
Tack ska du ha, Martin. Fantastiskt att höra. Alltså. Tänk vad Jesus är för oss, vad han gör hela tiden, alltid. Han är på alltid. Halleluja, Sven Egil. Vi tar den ena efter den andra här. Vet du. Vi är ju så sultna, det är så gott när vi får lyfta upp Jesus. Varsågod. Ja, god kväll. Härligt att höra inspirerande ord här, vet du. Så det är... Jag vill läsa någon vers från Bibeln till dig och så får man säga någon ord om det. Och så får du bli ännu mer lite uppbyggt och så får man ju en fantastisk budskap som alltid är här senare då, av Jörn. Apostlens gärningar kapitel 26. Jag vill läsa det ord som faktiskt Paulus vittnade om. Det var då hade det gått några år. Han berättar om hur han mötte Jesus på vägen till Damaskus. Det är inte själva händelsen, men det är när han berättar om det sidan då och vittnar om det. Och jag ska lust att läsa det. Apostlens gärningar 26, vers 15. Det var när han blev överrumplad av Gud och Guds kärlighet där på vägen. Så säger han, då svarte det, sa han. Vem är du, Herre? Han sa, jag är Jesus, han som du förföljer. Det var ju ett bra svar. Det fick han den liksom. Jag är Jesus, han som du står emot, han som du förföljer. Men där finns hopp, vet du. Vers 16 säger, men rejs dig och stå på fötterna dina. För jag har åpenbart mig för dig med en hänsikt och göra dig till tjänare och vittne. Både om det du har sett och det jag ännu ska uppenbara för dig. Jag vill fri dig ut från detta folket och från hedningfolkene jag nu sänder dig till. Och hör här, här kommer verkligen uppdraget till Paulus. Du ska öppna ögonen deras så de vänder sig från mörker till ljus och från Satans makt till Gud så de kan få syndernas tillgivelse och en arv bland dem som är helighet vid troen på mig. Det var det upplägget, vet du. Och så säger han då till slut, det står ju mycket mer, men sista vers här i denna omgång då. Därför kung Agrippa, han stod framför självaste kung Agrippa, blev icke ulydig mot det himmelska syn, tänkte jag. Här var det Paulus som hade mött Jesus och fortällde det om ganska många år efterpå. Och så fortällde han vad Gud hade sagt till han, vad slags plan Gud hade gitt till Paulus. Och vet du vad, det är inte bara Guds plan för Paulus. Men det är Guds plan för dig och mig. Nu är inte du och mig Paulus, och Paulus hade sitt kall och sitt fingeravtryck. Det är du och mig också, som är forskjellige. Men grundläggande så har du och mig samma kall. Att han har åpenbart sig för oss. Frälst oss. Vis en godhet för oss. För att göra oss till tjänare och göra oss till vittne. Tänk på det. Du är tjänare, hans tjänare, Guds rikes tjänare, människors tjänare. Och ett vittne. Tänk på det. Och så säger han till slut. Och Herren säger ju mer att du ska öppna de blindes ögon, både fysiskt och andligt. Så de vänder sig från Satans makt till Gud och så vidare. Sån. Starka ord. Så att de kan få del i frälsen. Och att du kan ha den samma plan, den samma hänsikt har Gud för dig och mig. Och därför är det så viktigt att vi står samman, jobbar samman, ber samman och jobbar för att det evangeliet om Jesus ska gå nå ut till människor i inland, innerskärs och utterskärs som det gärna heter, för att vi kan få se att människor ska bli frälst runt omkring. Och vet du vad, i den plan där så har Gud plats för varje enaste en av oss. Han har plats för att enast och enast. Och vi ska bara läsa till slut här någon vers från Hebreerbrevet som HB uppmuntrar oss. Men tänk igen på det som jag läste. Jag har uppenbart mig för dig för med en hänsikt. Jag härlig ordet. Gud har frälst dig med en hänsikt. Så följer för att föra oss till evig salighet i himlen. Det är klart. Man har uppenbart sig för oss. Och han har frälst oss med den hänsikt. Och gör oss till tjänare. Och gör oss till vittne. Och du ver i den plan han har för vår enaste en av oss. Du vet, jag har tänkt på det sista. Det står om mat i Bibeln. Du vet, mat är gott. Inte sant? Det är härligt med mat. Mat brukes i hvert fall to steder i Bibelen, og det er for det første, mennesket lever ikke bare brød, men det er hvert ord som kommer ut av Guds munn. Og da har du ordet her, vet du, sant? Hvert ord som kommer ut av Guds munn. Så det er vår mat. Men Jesus sa det en annen gang også, at han spiste. Jesus spiste, vet du, han var glad i mat.
Han var en ting at han var storheter og vindrikker, det er jo det som han spiste. Men han sa, min mat er å gjøre hans vilje som har sendt meg. Og det sa han etter når han hadde vittnet for denne samaritanske damen. Og disiplene var inne i byen for å kjøpe mat på varmeste dagen. Så kommer de tilbake inn til Jesus med mat. Og så sier de, nå har vi fikset mat til Jesus. Og så kvitterer Jesus med å si, vet du, jeg har spist han. Jeg har hatt mat allerede. Jeg har hatt et godt måltid allerede, sa han. Så ble det kanskje litt sånn irritert og sure. Her har vi gått på den varmeste tida av dagen og gått inn i byen for å kjøpe mat til Jesus. Og så har han allerede spist. Snakker om å være respektløs i forhold til de som handler mat, liksom. Men så sa han at min mat er å gjøre hans vilje. Vet du hva, det er to ting til vår mat, eget ord, og det er å gjøre Guds vilje, og være i den plan som Gud har for oss. Det er mat. Og vet du hva, å komme inn i den planen, komme inn i den hensikten, er viktig for hver eneste en av oss. Og det er så viktig å stadig ha den antennen oppe i livet, at man spør hele tiden er på nett med Gud, ikke for å liksom tvile på det Gud har sagt tidligere, men stadig, Herre, hva vil du skal gjøre nå? Har du en forandring? Har du en justering i mitt liv? Vil du skal foreta meg noe for å være enda mer eksakt i den plan og i den vilje som du har for meg? Ok, nå må du bare få noen vers til slutt, og så skal vi si snipp, snapp, snute, så var innlegget ute. Hebreerne 12 står det. Det er jo et fantastisk vers. Vers 1 og noen vers der. Derfor skal også vi, siden vi er omgitt av en så stor sky av vittner. De vittnene, det var de som stod i kapittel 11. Det var jo alle såkalte trosheltene i Bibelen. Alt det de gjorde, alt det de opplevde og så videre, det er vittnene. De står der, vet du, og hilser og på oss og heier på oss. De heier på oss. Og så står det, legge av enhver byrde og synden som så lett fanger oss, og løpe med utholdenhet i det løpet som er lagt foran oss. Gud har et løp som er lagt foran hver eneste en av oss. Og det er viktig, og det er herlig, begge deler, og ansvarsfullt å komme ut i det løpet, og løpe av det løpet, og være i den plan som Gud har for oss. Ok, mens vi ser på Jesus, troens opphavsmann og fullender, på grunn av den gleden som ventet ham, eller var lagt foran ham, utholdt han korset. For å være i det løpet, skjønner du, for å vente på den gleden som en gang skulle bli gitt til Jesus. Hva gjorde han da? Jo, han utholdt korset, lidelsen, aktet ikke på skammen, og nå satt seg ved høyre side av Guds trone. Se på ham som holdt ut en slik motsigelse for syndere, for at dere ikke skal bli trette og motløse i deres sjeler. Du vet at det er herlig å være frelst, og herlig å være Guds plan. Men det går an faktisk når du rusler gjennom denne verden og av og til kjenner at det er motløsheten prøver å banke på døra. Da er det viktig å si nei til den og helst ikke åpne opp for det, vet du. Det er klart. Jeg så da, tenk på Jesus. Alt han sto i, alt han holdt ut. Også de vittnene som det står om i kapittel 11. For at du og meg skal holde ut i det løp som Gud har for oss. Når det er motstand, når det er godt vær og dårlig vær, åndelig talt, og når du kjenner at det er gode dager i livet, så kjenner man det at Jesus, han er vårt forbilde. Trosheltene i kapittel 11 er vårt forbilde, for at vi ikke skal bli motløse i våre sjeler, men vær i den plan som Gud har for oss. Dere er vår mat, og dere er også den frukten, resultaten av vårt liv og vår tjeneste, når vi får lov til å være i det som Gud har for oss. Amen. Amen. Vær gjerne med og reis dere opp igjen, så synger vi sammen til Jesus. Kom hit og se skapelsens Gud, naglet til dørens tre. Blodet det rant for oss som forsvant bort fra hans dyrefang. Gud ble til menneske, ga bort sitt liv, betalte vår pris.
Jesus, for du tok alt på korset, Jesus. Halleluja, Jesus. Takk, Jesus. Stjernene til grått, og dagen ble til natt. Verdens frelse spottet og forlatt. På korset rann hans kropp. Hans blod ble rent for oss, av vår synd og skam ble lagt på ham. Et siste åndedrett, en simmelens
Jesus, vi takker og priser deg, Herre. Takk, Jesus, du er oppreist ifra de døde. Du er herliggjort i det himmelske. Du sitter på din trone. Du regjerer ut ifra den. Vi priser og lover deg. Vi er dine barn, beskyttet, kjøpt og betalt for, Herre. Vi er din eiendom, Herre. Vi priser deg for frelsen, Herre. Takk for frelsen, Herre. Å, takk, Jesus. Halleluja, vi ærer og priser deg, Jesus. Å, vi priser og ærer og lover ditt hellige navn, Herre. Vi takker og priser deg, Jesus. Det er ingen som deg, Jesus. Halleluja, vi priser deg, Far, for du er virksom på jorden. Du er virksom i kveld, Herre. Du er virksom på dette sted. Du er virksom inn igjennom TV-en, Herre. Du er virksom inn i de tusen hjem rundt omkring i Skandinavia. Vi priser deg, Herre. Vi takker deg, og vi tror på din seier skal bre seg, skal få løses i kveld, og at mennesker skal få, nettopp at de skal få se, halleluja, skal få øynene opp, så de kan gå fra mørket til lyset. Halleluja, så mennesker kan virkelig se hva du har gjort for noe, Jesus. Vi ber om åpenbaring, Herre. Ber om åpenbaring på de som ser på TV, Herre. Ber om at sløret skal gå bort fra deres øyne. Ja, også for kristne, Herre, som har begrenset forståelse av hva du vil si og høre deg til, Jesus. Vi priser og lover deg, ber om åpenbaring i Jesu Kristi navn. Halleluja. Amen. Og alle sammen ropte. Amen. Nesten alle i hvert fall. Amen. Det er godt. Ja, jeg tror vi skal få en fortsatt fin kveld. Så herlig å høre alt som er blitt nevnt og sagt av vitnesbyrd og forkynnelse. Halleluja. Sang, og vi kjenner at Jesus er iblant oss. Og det er nydelig. Og vi håper du som sitter der hjemme får en fin stund sammen med oss her hjemme. Halleluja. Og at du får noe ut av denne kvelden her. Og jeg kommer til å ta opp tråden der vi slapp litt sist gang. Etter forrige møte så ble Pernille og jeg, vi satt i bilen og samtalte. Og vi kom nesten fram til det at det budskapet som vi berørte her sist tirsdag, det holder i grunn. Det trenger ikke noe mer enn det der. Vi satt og det er dette liksom som må få tak i. Denne dimensjonen i forhold til at vi tilhører Jesus. At han har kjøpt oss fri i forhold til hva som skjedde på korset. Jeg tør ikke å dra opp hele greia igjen, men vi døde med han på korset, var vi inne om sist. Og når Jesus døde, så døde vi sammen med han. Halleluja, fordi det var vår død han døde. Det kan høres litt sånn vanskelig ut, men det er egentlig ikke det. Men vi døde ikke bare, vi sto opp igjen også. Halleluja. Og kommet inn i et helt nytt liv sammen med han. Og nå er det nye livet der vi snakker om. Det er det handler om nå. Nå er det det nye livet vi skal konsentrere oss om. Og så skal vi få lov å glemme det gamle livet. Halleluja. Det betyr ikke at vi ikke skal ære Gud med våre vitnesbyrd og hva vi har opplevd med han. Men det gamle er forbi. Når du er i Kristus Jesus, så er du blitt født en gang til. Og det er et helt nytt liv, og nå er det nye livet som gjelder. Det er det livet vi skal leve nå. Og så kan vi takke Gud for at han har fridd oss ut av mørket og satt oss inn i lyset. Halleluja. Derfor er jeg mer opptatt av å fokusere på det nye livet enn prøve å reparere på det gamle. For det gamle er jo forbi allikevel, og det er jo veldig vanskelig å reparere på noe som er forbi. Selv om det er mange som elsker det der, men vi liker ikke det der. Vi har begravet det gamle med dåpen til døden, og vi er oppstått til å vandre et nytt liv. Det handler om det nye her er blitt til. Amen. Og da er det der fokuset skal ligge, på det nye livet, på det nye, alt dette som vi er kommet inn i når du er blitt i Kristus Jesus. Halleluja, og det er der vi skal fortsette i kveld. Er du klar for det?
Halleluja, for det. Når vi fokuserer på det, da kommer troen på det, og så forløses det, og så skjer det. Amen. Og det er jo egentlig det står om i Romerbrevet 12, hvis jeg kan få lov å lese Romerbrevet 12, og kapittel, ja, jeg tar 1 og 2, ja. Jeg ber dere derfor på det sterkeste, søsken, ved Guds barmhjertighet, som vi har hørt så fint om, at dere framstiller deres kropper som et levende og hellig, velbehagelig offer for Gud. Dette er deres åndelige gudstjeneste. Og bli ikke dannet lik denne verden, og denne tidsalder, står det, men bli forvandlet ved fornyelsen av deres sinn, så dere kan prøve hva som er Guds gode, velbehagelige og fullkomne vilje. Amen. Halleluja. Og Guds gode, velkomne og fullbehagelige vilje for deg, den er bare, det er skikkelige saker. Amen. Det holder i massevis. Amen. Tror du har en god Gud? Ja. Tror du hans vilje for deg er god? Det er Guds gode vilje. Tror du Gud også han ja, velbehagelige vilje, står det. Og også, det er jo så komprimert med Bibelen, men så dere kan prøve hva som er Guds gode, velbehagelige og fullkomne vilje. Det er så viktig å vite hva som er Guds fullkomne vilje for deg. Halleluja. Og det er mange ganger vi kan gå omkring med en begrenset forståelse av hvor Guds gode og velbehagelige og fullkomne vilje for deg. Det er veldig fort gjort å leve i en begrenselse hvis du ikke går igjennom sinnes fornyelse. Men når du fornyelsen, det er jo Guds ord som skal fornye vårt sinn. For Guds ord ivaretar Guds gode, velbehagelige og fullkomne Guds vilje for deg. Jeg har lyst til å skrike halleluja, men jeg skal prøve å begrense meg. Jeg får så mye kritikk. Nei, det er jo ikke det. Slutta, men de gidder ikke mer nå. Det er mange år siden det. Men det er noe her altså i dette nydelige. Bli ikke dannet lik med denne verden. Innrett dere ikke i denne verden som om vi tilhører denne verden. For vi er i verden, men vi tilhører ikke denne verden. Amen. Og derfor så skal vi ikke innrette oss etter denne verden. Halleluja. Og når du blir født på ny, så må du slutte å tilpasse deg verden. Halleluja. Men vi skal leve et nytt liv i denne verden. Vi skal leve i den nye dimensjonen midt i denne verden. Og det er kommet en helt ny dimensjon inn i våre liv når du blir født på ny. For når du blir født på ny, da blir du en ny skapning, og da er den gamle dimensjonen forbi, og nå har du fått en helt ny dimensjon. Se, det nye er blitt til. Nå skal du begynne å leve det nye livet i den nye dimensjonen som heter Guds rike er kommet. Halleluja! Og det er Guds rikets dimensjoner som gjelder for Guds barn. Amen. Og derfor tilhører vi ikke lenger verden og denne verdens Gud og denne verden som går til grunne, for denne verden ligger i det onde. Men vi døde med Jesus på korset, og da er det sånn at djevelen har ingen rettigheter over oss, for vi døde ut av det denne verden og syndefallet som fikk sine rettigheter gjennom syndefallet. Døden kom inn og fikk rettigheter ved syndefallet. Men når Jesus døde for oss, og vi anerkjenner det, så var det min død, han døde, og jeg ble forenet med ham ved dåpen til døden. Så når jeg døpte meg, så døpte jeg meg til hans død. Ikke min død, men hans død. Han døde min død, men det var hans død. Jeg regner meg inn i den, og da kan jeg regne meg som død for syndens dimensjon. Amen. Og ikke bare for synden, men for syndens dimensjon. Halleluja. Den dimensjonen som synden har rettigheter, for syndens lønn er døden. Men nå har Jesus betalt den. Halleluja. Og dermed tilhører ikke jeg lenger denne verden, men jeg tilhører Jesus, for han har kjøpt meg fri, og derfor er jeg ikke
en borger av denne verden, men jeg en borger av himmelen. Halleluja! Og når jeg født på ny, så jeg en ny skapning i Jesus Kristus, og da det gamle dimensjonen med gamle Adam, gamle Erik, holdt jeg på å si, og alt det gamle over. Håper ikke du heter Erik og ser på nå da, og her bikka liksom 80 år. Vel, det er håp for han gamle Erik der hjemme også, hvis du er født på ny. Men altså, alt det der gamle er forbi. Og det er så viktig. Det er noen som tror at det er en slags fornektelse av realitetene i verden. Og på en måte er jo det. Men det er bare at når du blir født på ny, så kommer du inn i Guds rike. Og uten at du blir født på ny, så kommer du ikke inn i Guds rike. Og Guds rike, det er virkelig. Det er her nå, det. Og når du er født på ny, så er det Guds rike du skal skikke deg lik med Guds rike. Skikk deg ikke lik med verden, men innrett deg etter Guds rikets dimensjoner og realiteter. Og det er det som er vår trosvandring når du er blitt født på ny. Halleluja. Og er du ikke født på ny, så kan du bli det. Og så kan du få en helt ny start. Kom i en helt ny dimensjon, få et nytt liv, nye lodder og nye sjanser. Halleluja. Amen. Og så kan du få lov å oppleve at det nye er blitt til. Halleluja. Men da må du komme til Jesus og si et ja til han. Og det oppmuntrer vi deg som hører på nå, for det at de preker liksom til kristne her, fordi at jeg tror at det er en så stort potensial i Guds menighet. Og når vi får tak i Guds sannheter, og de får lov å eksplodere i våre hjerter, så bare blir det så store forløsninger. Det blir forløsning i ditt kristenliv. Så det er viktig å ikke gå rundt med en sånn begrensning, og en begrenset forståelse av hva du har rett på og krav på i Jesus. Men vi var inne på det. Bli forvandlet ved fornyelsen av ditt sinn, så du kan prøve hva som er Guds gode, velbehagelige og fullkomne vilje. Sinnet vårt må fornyes i Guds ord. Guds ord er det som blir kalt vannbadet, som tankene våre og sinnet vårt skal fornyes i. Og vi trenger å fornye sinnet vårt, selv om du er en ny skapning. Når du er født på ny, så har du fått den hellige ånd på innsiden. Men så er det ikke bare at du har fått den hellige ånd på innsiden, men det står faktisk at alt det gamle er forbi. Og for at det skal forløses inn i våre liv, så er vi nødt til å ha sinnets fornyelse. Og da må sinnet fornyes i Guds ord. Og når dine tanker og ditt sinn blir fornyet i Guds ord, da er det du forvandles. Halleluja, halleluja. Da kommer forvandlingen. Halleluja. Og da er det ordet som kommer til å forandre oss. For vi trenger dette vannbadet i ordet. Vi trenger å fornye tankene våre. Fra hva da? Så vi river ned alle tankebygninger som reiser seg opp imot kunnskapen om Guds ord. At vi skal ta enhver tanke til fange under lydighet mot Guds ord. Det er Guds ord som river ned tankebygninger. Og det står om at det er tanker som reiser seg opp imot kunnskapen om Guds ord. Og det er det som er det største problemet for en som er blitt født på ny. Det er at sinnet ikke er fornyet, selv om du er en ny skapning og har fått nye rettigheter. Og du har kommet inn i en helt ny dimensjon. Men hvis ikke du fornyer sinnet ditt og forstår det greiene der, så er det tanker som reiser seg opp imot kunnskapen, og forvandlingen uteblir.
Men når du fornyer ditt sinn, hva skjer? Bli forvandlet ved at sinnet ditt fornyes. Halleluja. Og derfor nytter det ikke å si, ja, men alt det gamle er jo ikke blitt nytt, bare se. Det er jo problemer og vanskeligheter, og det er ikke så enkelt. Og så ser man på problemene og vanskelighetene som ikke er blitt løst enda, og så konkluderer man at nei, alt er ikke nytt, det er ikke så enkelt. Men det er Guds ord som bestemmer. Halleluja. Og Guds ord sier at en som kommer til Kristus Jesus er en ny skapning, at det er nye saker på gang. Men det må du nødt til å anerkjenne, fordi du leser det i Bibelen, og ikke leser omstendighetene. For du skjønner, det kommer tanker som reiser seg opp og sier, det er ikke så enkelt. Ikke ta det så bokstavlig. Det er ikke så rosenrødt. Det er greit at alt det gamle er forbi, men du må jo jobbe med deg selv. Så kommer masse sånne tankebygninger som ikke stemmer med Bibelen, og så ser vi på realitetene, og så konkluderer vi med at Guds ord, vi begrenser vi Guds ord i stedet for å se inn i Guds ord. Og så står det, alt det gamle er forbi, og så kjenner du, er alt det gamle forbi? Halleluja, og så går det ordet over tankene dine, og så kjenner du liksom at det er noen sånne tankebygninger som begynner å skake og riste. Halleluja, og så leser du det en gang til, og så kjenner du tankene som reiser seg opp imot kunnskapen om Guds ord. De får store problemer når du leser Bibelen. Halleluja, amen. Amen. Og la oss lese Bibelen til det knaser i tankebygningene, helt til tankebygningene bare faller om kull og raser i grus, så du kan bli forvandlet. Halleluja. Amen. Halleluja. Det er sånn du blir forvandlet til det samme bildet. Gud, han har gitt deg de mest dyrebare løfter. Se på løftene du har i Bibelen, framfor om løftene i Bibelen er blitt oppfylt i ditt liv. Ikke sett Bibelen til side bare fordi Bibelens løfter ikke er oppfylt enda. Det er mange, dette gjelder sykdom for eksempel. Så er det et veldig normalt eksempel. Det er mange som ser på kroppen sin og sier, jeg er jo ikke helbred da. Så jeg ser jo at det står i Bibelen, ved hans sår jeg har fått legedom, men det er ikke sånn for meg. Men det kan bli sånn for deg hvis du slutter med den kassetten der. Halleluja. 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 Hva fyller du sinnet ditt med? Ja, men det er ikke himmelen ennå. Nei, men vi har fått rettigheter inn imot det himmelske. Ved hans sår har vi fått legedom. Halleluja, ikke sant? Det står jo i Bibelen. Men så er det masse tankebygninger som reiser seg opp imot det, for vi ser på virkeligheten i stedet for å se på Bibelen og sannheten. Og da er det at du må fortsette å svømme, fortsette å svømme, sa Nemo og fisken der, vet du, til ungene. Fortsette å svømme. Det er liksom, og det vil jeg si til deg som er kristen også. Fortsett å lese, fortsett å lese. Finn ifram Bibelen og fortsett å lese. Halleluja. Og så leser du igjen, og så leser du igjen. Hva skjer? Det knaser, det knirker, det knaker. Halleluja. Fortsett å lese, fortsett å lese. Det rystes, det knases, og du utfordres. Fortsett å lese, fortsett å lese. Til slutt så raser det, og du kjenner, halleluja, jeg er jo fri. Amen. Halleluja. Halleluja, fordi Guds ord har så store krefter i seg at det kan rive ned ubibelske tankebygninger. Og ubibelske tankebygninger kommer av at vi fokuserer på problemer og vanskelighetene i verden, og ser på djevelen, og ser på forbannelsen, og ser på, hva skal vi si, alle tingene i verden. Men vi skikker oss ikke lik med denne verden. Det vet jeg står i et mye bredere perspektiv, men i dette perspektivet står det også. Halleluja. Og det står der at vi er kjøpt fri. Verden er korsfestet for oss. Ja, hvorfor er den det da? Fordi Jesus døde på korset. Og der seiret han over denne onde verden. Han
Han døde jo på korset, og gjorde han der da? Seiret over den onde. Nå holdes dom over denne verden. Verdens Gud og denne verden, sa Jesus. Og det var djevelen. Han sa til meg, nå skal denne verdens fyrste kastes ut. Ja, men han er jo her enda. Ja, han er virksom på jorden. Men under korsets betydning, de som forholder seg til Golgata og korset, der er denne verdens Gud beseiret. Halleluja. Og det er du bare nødt til å fokusere sinnet ditt på. Og så sier sinnet, nei, djevelen er ikke beseiret, for det er ikke sånn i mitt liv. Nei, men det kan bli sånn i ditt liv hvis du sørger for at den tankebygningen som reiser seg opp imot kunnskapen om Guds ord, at den faller til jorden død om. Ja, hvordan skal det skje? Fortsett å lese. Fortsett å lese. Gå på riktige møter. Bytt gjerne menighet om de ikke preker det som står i Bibelen. Bibelen. Amen! Halleluja! Amen! Nå begynte jeg å minne meg om Jan Hanvold her, sånn, sånn poetiske, greier. Halleluja! Amen! Dette er så viktig! Og det er grunntonen for å få et forvandlet liv. Det er at du forholder deg med ydmykhet til Guds ord. At du, har en, at du tar ydmykt imot ordet. At alt stolt og stolt som reiser seg mot ordet liksom. Jamen, jamen, jamen. Nei, amen, amen, amen. Det er derfor teologer og andre grublerier ofte havner helt på jordet. For de graver seg ned i ting, og til slutt så tror de ikke på Bibelen engang. Ja, den er oversett så mange ganger, og det er så mange utledninger og tolkninger og blablabla. Så sitter de, og så er det Gunnar Gunnarsen fra Gunnarlia liksom, som ingen har hørt opp, som tror han sitter og har skjønt hele greiene, vet du. Og så er de ikke i stand til å vekke opp en død og ikke rense spedalsk og langt mindre formidle legedom til syke. Vet du hva? Vi må lese Bibelen og tro det som står på linjene. Halleluja, for når du gjør det, så vil det komme en forvandling i våre liv. Amen. For Guds ord er levende. Guds ord er virksomt. Guds ord skaper det det nevner. Derfor må vi tale Guds ord, og Guds ord sier at alt det gamle er forbi. Halleluja. Og da er det det. Halleluja. Amen. Og når vi taler det ut, så skaper det tro, og det skaper sinnets fornyelse. Og når ditt sinn fornyes i vannbad i ordet, og får renset ut alle sånne tankebygninger som står imot Guds ord, så tar vi tankene til fange. Halleluja. Det er et deilig ord. Kommer en tanke som sier, nei, det er jo ikke alle som blir helbredet. Så bare tar du den. Du, tanke, hvor kom du ifra? Kom du fra Bibelen, meg selv eller djevelen? Det er jo et interessant spørsmål. Og så bruker du Bibelen til å sjekke ut hvor tanken kom fra. Og da vil du fort se at Jesus gikk omkring og helbredet alle dem som rørte ved ham. Vet du, jeg tror det finnes et løfte i Bibelen, ja, som gjelder alle dem som er villige til å virkelig røre ved ham. Som ikke bare, ja, hør hva de sier, men sånn som Annelise sier til legen, da kan hun si, jeg hører hva du sier. Da har du lov å si det. Men du må ikke si det til Bibelen. Halleluja. Du må ikke si det til Bibelen. Jeg hører hva du sier, Gud, men det. Det er så fort gjort å bli styrt av omstendigheter, virkelighet og det jordiske dimensjonen. Men vi skal være styrt av det himmelske. Vi skal vandre i et helt nytt liv sammen med han, en helt ny dimensjon. Og for å komme inn i den nye dimensjonen, så er du nødt til å ha et forhold til Bibelen din. Det er åndelige realiteter som er beskrevet i Bibelen, som du er nødt til å koble med. Og når du begynner å lese Bibelen, så får du tak i de åndelige perspektivene og realitetene. Og når du har fått det for øye, halleluja, så kan du begynne å gjøre deg bruk av det. Og da får du en stabil vandring i det overnaturlige. Amen. Da går du fra å ha flaks til å begynne å sørge for at ting skjer. Halleluja. Gud er god, og det kan ha flaks, og det kliner til, for han elsker deg, og han har noe greier der. Men det er noe nydelig når du har liksom skjønt deg på at Bibelen er sann, og det er Guds instrukser, og det er en ny dimensjon, og du begynner å forholde deg til det. Da blir det stabilitet og en vandring som ikke djevelen klarer så lett å sette beina under deg på. Halleluja. Halleluja. Var ikke det herlig nå?
Amen. Så vi fremstiller våre kropper til Gud, og så blir vi ikke dannet lik denne verden, men vi blir forvandlet ved at vårt sinn, våre tanker, våre følelser i kjølevannet av tankene, men det får vi komme tilbake, det forvandles ved ordet, Bibelen. Og da har du våpenet som er mektig for Gud til å rive ned tankebygninger. Vi tar tankene til fange under lydighet mot Guds ord. Og lydighet mot Guds ord, det er rett og slett at du anerkjenner det som står i Bibelen. At du godkjenner det. At du ikke hele tiden lever i en slags opposisjon mot Guds ord, bare fordi ikke du har fått tak i det som står der. Bare fordi du ikke lever i å vekke opp døde og rense spedalske, så skal vi drive og bortforklare at den dimensjonen finnes. Det er jo helt tåpelig. Det er mange som gjør det. Bare fordi de ikke har vekt opp døde, liksom, så nei, da gjelder ikke det. Bare fordi ikke de ser at så mange blir helbredet. Nei, da helbreder ikke Gud. Da. Det er liksom, det er ikke alle som blir helbredet, så begynner vi og sånn. Det er greit, det jeg ser det, at det er ikke alle som blir helbredet. Men en ting er sikkert, jeg tror mange flere kunne blitt det, hvis vi får en riktigere forkynnelse og innstilling til Guds ord. Amen. Derfor må vi tale som Guds ord, og ikke som vi syns, og hva vi mener, og hva sånne hobby-teologer, sånne kjøkkenkoke-teologer, sitter og tar et bibelvers blandet med noen omstendigheter, og så lager vi de sureste retter, og forsøpler menigheten, og tankegodset reiser seg opp i menighetene, og så sitter halve menigheten og tror at Gud legger sykdom på folk for å gjøre de ydmyke. Det er ikke sant, det er ifra helvete det. Liksom. Og så får han et karateslag rett i nakken, og så blir han lam fra halsen og ned, og så legger han ham på en båre sånn, og så sier han, du skjønner, jeg skal bare gjøre deg litt ydmyk, skjønner du. Ja, hold deg gjerne til det lave. Liksom, jeg setter det bare litt sånn på spissen, for jeg finner liksom ikke den Jesus som går omkring og sier, du kan få litt kreft, du, vær så god, jeg er så glad i deg. Nei, dette er bra, her er vi, her har vi vannbad i ordet så det holder. Det kjenner bare, det skriker nei på innsida. Kan du tenke deg en Jesus som går bort og sier, å, nå skal jeg gjøre deg ydmyk, som nå skal du få sånn psoriasis over hele kroppen, Pernille. Hvor finner du en sånn Jesus? Skal du bedre forstå de med psoriasis når du har lidet i kanskje 30 år, så du virkelig kan identifisere deg med de som har psoriasis? Det er bedre å identifisere seg med sårene til Jesus, halleluja, enn å identifisere deg med sårene til djevelen. Amen. Halleluja. Guds ord er det som retter sinnet vårt opp. Det er bare å ta det for å vise hvordan Bibelen finner. Du finner ingen sånn Jesus som går omkring og legger sykdom og plager og knekker beina på folk og gjør de lamme og kaster sykdommer liksom for å holde de ydmyke. Hvorfor i verden har vi forkynt en sånn Jesus i det landet her? Og så kommer noen og sier at Jesus helbreder, så har det jo vært masse diskusjoner rundt helbredelse. Det er jo den dag i dag, og enn om ikke i den store grad. Og det er bare fordi at mennesker forholder seg til sykdommen i stedet for Guds ord. Det er så enkelt som det. Ja, men det er jo ikke alle som blir helbredet. Nei, men kan du ikke snart roe deg ned da, kjæring, holdt jeg på å si. Eller gubbe. Det er jo det problemet vi driver og jobber med. For at vi skal se en forløsning av helbredelser, så er vi nødt til å anerkjenne hva Guds ord sier om helbredelse. Og hva sier vel Guds ord? Annet enn at Jesus, ja, sannelig, sannelig, det er som han visste at du kom til å protestere. Sannelig, sannelig, ved hans sår har du fått legedom. Amen. Halleluja. Så det at Jesus bar våre sykdommer, han tok våre smerter,
Han bar det allt sammen på korset, och han døde for synden og forbannelsen, og han brøt det i stykker, og han tilintetgjorde døden og syndens dimensjon når han ropte, det er fullbrakt. Da gjorde han det her. Da var det dødens betaling som fant sted, og det var ikke sin egen død han døde, men det var hele verdens død. Han døde en gang for alle mennesker, står det. Han bar fram ett offer for synden en gang for alle mennesker. Det betyr at han døde din død, og alt det som hører til synden er betalt for. Den dimensjonen er gjort opp på korset. Halleluja. Og derfor er det han gir det som en gave til deg. Når du sier ja til Jesus, så sier du ja til at han døde for deg. Det betyr at synden er betalt for deg. Det betyr at syndens dimensjon er tilintetgjort for deg. Det betyr at alt det djevelen kom med er beseiret for deg. Når du sier ja til Jesus og hans død, så er det en fullkommen betaling for syndefallet og djevelske krefter i virksomhet på jorden. Halleluja. Amen. Det er det han betalte for på korset. Har du problemer med det, så har du problemer med Bibelen din. Halleluja. Men takk Gud for boka. Halleluja, som sier at han døde for oss på korset. Amen. Tåler du et par bibelvers til? Ja. Amen. Da får du ti. Neida. Ja. Halleluja, Annelise. Vet du, vi ble altså begravet med ham ved dåpen til døden. Og det er jo veldig sterke ord. Jeg er så glad for himmel og hav kommer. Vi skal ha masse dåp. Vi skal døpe ved i hvert møte. Og du vet, dåpen er en gjenspeil av korset. Og det som skjer når et menneske blir frelst. Når et menneske sier ja til Jesus, så er det en utrolig dimensjon som åpner seg. Det er så sterkt når et menneske sier ja til Jesus. Vet du, du går fra døden til livet. Halleluja. For døden hadde sin posisjon på grunn av synden. Men Jesus betalte synden ved sin død, så når Jesus døde, så dør du fra synden. Det betyr du dør fra syndens dimensjon. Halleluja. Du dør ikke bare fra liksom å synde, for du har kjødet på lur. Det står ikke at du er død fra kjødet, men det kan du drepe hver dag ved den hellige ånd. Så det er en død hver dag, en daglig død, en drepelse, helt til Jesus kommer. Det er kjødet. Men du døde med Jesus, halleluja. Men kjøttet er ikke dødt. Men du er død fra syndens posisjon og dimensjon, og syndens krav i ditt liv. Du er død fra denne verden i synden. Halleluja! Derfor skal du væpne dine tanker med dette, at du er død og ferdig med synden, fordi Jesus, han led i kjødet en gang for alle i synden, og ropte, død, hvor er din brodd? Og han oppslukte døden, og han seiret over synden. Derfor, når du kommer til Jesus, så kommer du inn i et liv i seier, og du er død for synden, og synden, og døden, og forbannelsen, og all djevelskapen har ingen rettigheter inn i ditt liv lenger. Amen. Det er å dø med Jesus. Halleluja. Vi døde ut av denne verdensdimensjonen. Halleluja. Som har med synden å gjøre. Har du sett at det står vi skal regne oss som døde fra synden? Og så er det jo litt selvmotsigende da, når vi samtidig vet at vi blir jo ikke kvitt kjødet, den syndige naturen, før vi kommer hjem. Er vi døde eller er vi ikke da? Så sier Bibelen at vi er døde for synden, at vi skal bare regne oss som døde for synden, for vi døde jo med han. Og så sier vi, ja, jeg er jo ikke helt død da. Jeg kjenner at jeg lever. Jeg lever, ja, jeg lever. Må dø om og om igjen, liksom. Men Bibelen sier at jeg er død. Hva er det han snakker om? Kjødet? Nei, jeg kan ikke være kjødet. For kjødet blir vi først ferdig med når vi kommer til himmelen. Det ligger på lur. Men riktig nok så har vi den hellige ånd som kan hjelpe oss mot
den syndige naturen som i kjødet. Det ligger på lur i oss. Men hvis vi vandrer i ånden og blir fylt av ånden, så skal vi klare, og da det mulig, å leve i seier over kjødet og drepe kjødets gjerninger ved ånden. Men det noe, en dreping som skjer hele tiden. Men hvis det var den døden vi snakker om i forhold til dåpen, da måtte vi jo døpes hver dag. Og kanskje flere ganger om dagen. Hvis du skulle døpes hver gang du går litt i kjøttet, vet du, så hadde vi hatt det travelt. Så det er jo ikke den type død. Det er ikke kjødets gjerninger vi prøver å begrave oppi der. Kjære Jesus, det er jo mange som tror det. Ja, jeg ble døpt i 1991, men jeg skal si at den gamle Adam er svømmedyktig, liksom. Men hvis gamle Adam kan svømme, så er han jo ikke død. For jeg har aldri hørt om noen døde som kan svømme. Så du kan jo ikke begrave folk som ikke er døde, liksom. Da må vi jo holde deg under vannet helt til det slutter å boble. Da blir det begravelse, men da er vi plutselig over i den fysiske begravelsen. Men hva snakker vi om da, da? Jo, det står jo i Romerbrevet. Hør på dette i Romerbrevet 6:10. For døden, han døde, den døde han for synden, en gang for alle. Men det livet han lever, det lever han for Gud. Og så kommer det. Slik skal også dere regne dere som døde for synden, men levende for Gud i Jesus Kristus. Kristus, vår Herre, vi skal regne med at den dimensjonen som har med synden og syndefallet og forbannelsen og Adam og Eva og Edens hage, vi skal regne med at vi er nye skapninger og at vi har kommet inn i en ny dimensjon hvor vi har krav på Guds løfter, hvor djevelens rettigheter opphører over ditt liv i det øyeblikket du tar imot Jesus. Det er en helt ny dimensjon du kommer inn i, og det er det du skal nå begynne å forholde deg til, og ikke forholde deg til det gamle på den måten. Vi er i verden, men vi er ikke av denne verden. Vi har kommet inn i en ny dimensjon i denne verden. Denne verden er beseiret på korset. Vi er korsfestet for denne verden, og det er jo denne verden som ligger i det onde, som er under synden. Det er jo det han snakker om, den syndige verden som, hvor djevelen har rettigheter på grunn av synden. Det er på grunn av synden og døden, at den er virksom i denne verden. Men når du blir født på ny, så tar Gud deg ut av denne verden, og du tilhører ikke lenger denne verden, selv om du er i denne verden. Men nå er du født på ny, en ny skapning, og alt det gamle er forbi. Nå er alt blitt nytt, og en helt ny dimensjon åpner seg for deg. Og så skal du begynne å leve det nye livet sammen med han. Det er oppstandelsen av dåpen igjen. Halleluja. Og det du begraver i dåpen, hør på det her. Jeg synes det er så fint. I vers 3, eller kapittel 6 og vers 2. På ingen måte, vi som døde fra synden, han sier at vi døde fra synden, hvordan skal vi kunne fortsette å leve i den? Eller vet dere ikke at alle vi som ble døpt til Kristus Jesus, ble døpt til hans død? Og her er det nøkkelen til å forstå det her. Vi ble døpt i dåpen til hans død. Ikke din dreping av kjøttet hver dag. Men vi ble døpt til hans død. Det her er bare den der, den må du ha inn med teskje. Og jeg kommer til å si den 10 ganger om nødvendig. Vet dere ikke at alle vi som ble døpt til Kristus, er det noen som ble døpt til Kristus her? Ok, da står det, vet du ikke, at du ble døpt til hans død. Ok, det betyr at den dåpen handler om døden til Jesus, og ikke din død i kjødet hver dag. Det er åndens oppgave å drepe kjødet. Ved ånden dreper vi kjødet. Ved ånden, vandre i ånden, så skal du ikke fullføre kjødets gjerninger. Så jeg tror på helliggjørelse. Ved vandring i den hellige ånd og bli fylt av ånden, så vil du leve i et seiersliv. Og det er et seiersliv som er mulig på grunn av at den hellige ånd har kommet på innsiden. Derfor er det mulig å leve i seier. Vi må skripe sammen et halleluja på det. Kan vi ikke det? Amen. Men det er jo en helt annen preke. Men vet dere
at alle vi som ble døpt til Kristus Jesus, ble døpt til hans død. Så når vi har en begravelse og begraver noe, så er det døden til Jesus. Vi anerkjenner Jesus sin død. Amen. Halleluja. Det er en anerkjennelse av Jesu død. Halleluja. Jeg må si det igjen. Dåpen er en anerkjennelse av den døden Jesus døde på korset. Halleluja. Og det er derfor du dør sammen med ham. Og det han betalte der var synden. Og det var synden som gjorde at djevelen har rettigheter over deg. Men den døde Jesus for. Og når han døde, så døde jeg med ham, for det var min død. Og hans død blir tilegnet meg. Så jeg blir forenet med ham. Ved dåpen til døden hans. Er det noen hjemme her? Vet du, dette kan ikke forkynnes nok. Det er derfor Bibelen sier at dere er jo døde. Sier ikke dere er jo kjøttfri. Dere er ikke helt døde. Hvis du tror at døden er kjøttet, liksom, og den dagen du er kjøttfri, så er du død. Ja, det er riktig. Men da er det en annen type død. Da er du hjemme i himmelen. Men her i Bibelen så er det som Annelise sier, nå på grunn av Jesu død, så er vi rettferdiggjort fra synden. Syndens dimensjon hadde sitt ankerfeste på jorden. Igjennom synden, der er det synden kom inn, og døden var betalingen. Så når Jesus døde, så betalte han for synden. Ikke bare for at han utslettet ikke bare gjeldsbrevet ditt. Men det med synden er så mye mer. Synden trengte gjennom til alle mennesker på grunn av syndefallet. Og denne verden kom inn under djevelen, som er syndens far, som elsker synden og den dimensjonen. Men du vet, når du døde på korset, så døde vi fra det der. Halleluja. Vi døde fra den dimensjonen som har med synden å gjøre, og alle, hva skal vi si, rødt. Nei, alle rettighetene, alle, hele den dimensjonen i hele sin fylde. Og det er det som er noe av anerkjennelsen av Jesu død. Det er selvfølgelig også de spesifikke synder og gjeldsbrevet, men det har vi alltid tatt med. Men hør her, vet dere ikke at alle vi som ble døpt til Kristus Jesus ble døpt til hans død? Vi ble altså begravd med ham ved dåpen til døden. Amen. Og det var på grunn av synden. Og da er jo syndens lønn døden. Og Jesus har jo dødd. Og da er jo syndens, hva skal vi si, dimensjonen med synden å gjøre, den er ordnet opp med på korset. Så når du da tar imot Jesus, så tar du imot at syndens dimensjon er ordnet opp for deg. Halleluja. Og før du tar imot Jesus, så er du et menneske som lever under synden, som er i trelldom på grunn av synden og djevelen. Du er i fangenskap, og døden og synden hadde herredømme over deg. Det var synden og døden som hadde herredømme på grunn av syndefallet. Men når Jesus døde på korset, så innfridde han. Da ordnet han med synden og døden sitt herredømme. Og du skjønner, det er synden som har herredømme over et menneske før du tar imot Jesus. Men når du tar imot Jesus, så har Jesus dødd for deg og synden, og da mister synden sitt herredømme over deg. Det gjelder deg også. Og da er det begynner å bli sterkt, skjønner du, når du skjønner at, ja, men da er jo det ordnet opp med, ja, nettopp for slik som Kristus ble oppreist fra de døde ved Faderens herlighet, så skal vi også vandre i et nytt liv.
Og det er jo det det snakker om. Det gammelt liv og et nytt liv. Hva var det gamle livet? Det var det gamle livet hvor du tilhørte verden og denne verdens Gud, og synden og døden hersket over oss. Men når du kommer til Jesus, så blir du født på ny. Halleluja. Og så blir du en ny skapning. Og da er alt det gamle der forbi. Og så er det nye blitt til. Alt det gamle er forbi, alt er blitt nytt. Og så sier Bibelen at dåpen, det betyr at det gamle er forbi. Når du blir begravet med ham ved døden. Men Jesus døde ikke bare, han sto opp igjen. Halleluja, så sto han opp til et helt nytt liv. Vi er oppreist med Kristus, står det. Og så står det. Vi ble oppreist for slik som Kristus ble oppreist fra de døde ved Faderens herlighet, skal også vi vandre i et nytt liv. Så du skjønner, det nye livet er livet sammen med Gud, hvor Jesus er din Herre. Og du har ikke lenger djevelen til Herre. I det gamle livet så hadde vi djevelen til Herre, men i det nye livet har vi Jesus til Herre. Og nå skal vi vandre i det nye livet der. Det er det livet der vi skal leve. Vi skal ikke lenger regne med det gamle. For det var et helt annet regnestykke. Nå har du fått helt nye regneark. Nå skal du regne deg som ferdig med synden og døden og djevelen. Hvordan kan du regne deg det da? Du må regne deg inn i døden til Jesus. Halleluja! Det er et deilig regnestykke. Når du ser at han døde for meg, han betalte for meg, han gjorde opp mine spesifikke synder, han utslettet gjeldsbrevet, men han beseiret Satan. Han knuste slangens hode. Han bar mine sykdommer. Han brøt forbannelsen i denne verden. For det står skrevet forbannet er hver den som henger på et tre. Før vandret vi under forbannelsen. Men siden Jesus døde for oss, så brøt han forbannelsen, så har han tilveiebrakt velsignelsen. Før vi ble født på ny, så hadde vi ikke rettigheter på velsignelsen. Men djevelen hadde rettigheter til å kaste forbannelsen, og at vi var under forbannelse. På grunn av synden. Men Jesus betalte synden, og vi er ferdig med den dimensjonen der. Så djevelen har ikke lenger rettigheter til å plage oss. Men vi tilhører Gud. Vi er Guds eiendom, betalt for ved Jesu blod. For at vi skal begynne å vandre i velsignelsen. Halleluja. Vi skal vandre i et helt ny dimensjon, et helt nytt liv sammen med ham. Halleluja. Og vet du hva som er så sterkt i dette med at vi er oppreist med Kristus? Og nå må jeg si det. Så sier Bibelen, bli ikke dannet lik med denne verden, men bli forvandlet ved fornyelsen av ditt sinn. Hva er det sinnet skal fornyes i? I ordet. Hva sier ordet? At det gamle er forbi, og alt er blitt nytt. Og derfor må hjernen vår høre disse sannhetene. Hvorfor det? Så du kan bli forvandlet og komme inn i det nye livet. Og vandre i det nye livet. Da må du ha sinnets fornyelse, så du ser, wow, alt er blitt nytt. Halleluja. Og det er i åndelige realiteter vi snakker om. Når du er født på ny, hør nå. På grunn av synden var vi adskilt fra Gud. Er vi enige i det? Ok. Så et menneske uten Jesus er adskilt fra Gud. Det fører med seg mye plager og elendighet. Men når et menneske blir født på ny, så mister djevelen sine rettigheter. Halleluja. For det er synden som gir han rettigheter. Og døden er virksom på grunn av synden der. Og død er adskillelse. Så et menneske uten Jesus er adskilt fra Gud. Men når du kommer til Jesus og tar imot Jesus som din Herre, så forsvinner adskillelsen. Amen. Da får du kontakt med Gud. Og det merker du. Han flytter til meg inn på innsiden. Og da er jo den gamle dimensjonen hvor du ikke hadde samfunn med Gud, den er forbi. Amen. Da er jo ikke det lenger. Det er det gamle mennesket. Det er en del av det å være gamle mennesket som du begraver i dåpen. Det er det du var uten Gud, uten håp, uten rettigheter i denne verden. Det mennesket du var uten Jesus. Uten rettigheter. Under forbannelse. På grunn av synden. På grunn av døden var virksom. Alt dette er betalt på korset.
Så det er klart at når du anerkjenner at Jesus døde for deg, så dør du fra alt det, for det er betalingen. Og det er du jo betalt for. Ja. Og hvis du er betalt for, da kan ingen kreve at du skal betale mer. Djevelen kan ikke kreve å betaling av deg når du har tatt imot betaling fra Jesus. Han har ingen rett til å stille deg til regnskap for noe som helst. For du skal regne deg som død fra djevelen og synden og alt hans vesen. Halleluja. Nå går poletten ned. Nå er vi der. Halleluja. Du er ferdig med det greiene der. Du skal regne deg som død, for du døde med ham. Og da er du ferdig med synden. For den som har dødd er ferdig og rettferdiggjort fra synden. Nå håper jeg du hopper rundt i stua. Nå håper jeg det er jubel der hjemme. Jeg kjenner åpenbaringen som siger inn. Og hva mer trenger du? Du har jo alt i Jesus. Det er der. Tilgjengelig for den som er født på ny. Men så er det sånn at selv om dette er blitt ditt, og det er en dimensjon som har kommet, så er det ikke sikkert du har beveget deg inn i det. For du skal vandre inn i det. Her er en vandring, en trosvandring. For vi vandrer i tro og ikke beskuelse. Og hva skal du tro på da, Bibelen din? Hva sier Bibelen? At du er ferdig med djevelen og synden og alt hans vesen. Ja, men jeg føler det ikke sånn. Nei, men det står sånn. Så vi leser og leser. Vi fortsetter å lese. Så tar vi alle tankebygningene som reiser seg opp imot kunnskapen om Guds ord, som sier at det er ikke så enkelt. Jeg er ikke ferdig. Nei, må du... Jeg er ikke i himmelen. Du er på jorda. Må jobbe litt nå. Det er liksom, det er greit å ha fått en hellig ånd, men alt det gamle... Den gamle dimensjonen som gjør den var uten håp og uten Gud i denne verden. Den dimensjonen er forbi. Det menneske jeg var før jeg ble frelst. Som et djevelens barn uten at jeg var klar over det. Uten at jeg ønsket det, uten at jeg ville det. Men på grunn av at synden hadde kommet inn i syndefallet ved Edens hage. Og trengt igjennom til alle mennesker. Og døden var virksom ved det. Og så lå denne verden i det onde. Kommet over på djevelens barnehalvdel. Og djevelen hadde rettigheter i denne verden. På grunn av vi ga ham det i syndefallet. Men så kommer Jesus. Og så sier Gud bare så enkelt. Syndens lønn er døden. Halleluja. Og Jesus betalte syndens lønn på korset. Og hvis Jesus har betalt syndens lønn, hva i all verden er det noe vits å betale en strømregning to ganger? Ville du betalt husleia tre ganger bare for å være sikker? Bare for sikkerhets skyld, liksom? Noe så dumt. Er det betalt, så er det betalt. Og har du kvittering, så har du kvittering. Og vi har Bibelen, er Guds kvittering. Halleluja, halleluja. Og derfor så står vi på rettighetene våre. Vi leser dem opp, så vi kan bli forvandlet ved at vi hører om våre rettigheter i Jesu Kristus. Halleluja. Og når det der går inn, da forvandles du. Hva forvandles du til da? Til en som er ferdig med djevelen. Halleluja. Rabba habban, hva skulle du ellers forvandles til? Til en sånn halvkloning, litt djevelsk og litt himmelsk? Nei, litt sånn av hvert, eller ja, det er sånn halvbrakt. Nei, det er fullbrakt. Amen. Du er ikke noen bastard når du kommer til Jesus. Nei, du er en fullkommen. Du er skapt i Kristus Jesus. Du er totalt ny. Du tilhører Gud i himmelen. Halleluja. Du er en ny skapning. Halleluja. Så sier djevelen, nei, du er ikke helt ny. Sinnet ditt er ikke nytt, sier han. Kroppen din er ikke ny. Da vil jeg med en gang si, alt er nytt, står det ikke det? Og hvordan kan Gud si det hvis ikke sinnet ditt er nytt og kroppen din er ny? Jo, han sier det fordi du er tatt ut av syndens dimensjon. Og nå har du kommet inn i en ny dimensjon. Og så sier Gud, god tur. Du må jo vandre inn i det. Det er
kommet. Det er blitt til. Du har rettighetene, men du må vandre inn i det nye som Gud har gitt deg. Halleluja. Og hvis ikke du gjør det, da har du et stort problem. Men problemet er ikke at Gud ikke har velsignet deg, og at Gud ikke har gjort det han kan gjøre for deg. Men Gud har gjort alt han kan gjøre for deg. Det er ferdig. Det er fullbrakt. Det står ferdig kvittert i åndens verden. Det mangler ingenting av velsignelse til ånd, sjel og kropp. Du har fått det tilgjengelig i Golgata. Derfor må vi fokusere inn Golgata. Proklamere Golgata. Hvorfor det? For da renser vi bort alle tankebygninger som reiser seg opp imot kunnskapen om Bibelen. Og når de faller over ende, og du tar dem til lydighet under Guds ord, så vil ditt liv forvandles til det samme bildet som du ser om Jesus. Halleluja, da kommer forløsningen. Da kommer friheten. Da kommer legedom. Legedom er i korset. Halleluja, ferdig. Det ligger der i korset, klar til bruk. Helbredelsen ligger der i forsoningen. På grunn av forsoningen, der bar Jesus våre sykdommer. Det er alt den du har nå, rettigheter inn i Golgata. Og det er det du skal vandre inn i. Det er et nytt liv sammen med han. Noen tror at det nye livet skal liksom... Når du sier ja til Jesus, så opplever du alle rettighetene dine på en kveld. Men det er ikke sånn. Men du får rett på alle rettighetene dine på en kveld. Du får rettighetene dine på en kveld. Derfor sier han at alt er blitt nytt. For det har du fått. Så mange som Guds løfter er. I ham skal de kanskje få sitt ja og amen hvis du jobber nok med sjelen din eller noe sånt. Nei, i ham har de fått sitt ja. Gud, det er ved oss. Ja, men det er jo ikke så enkelt. Jo, faktisk så er det så enkelt. Hvis du slutter å gnome med den der kassetten der, så blir det faktisk litt enklere. Det er du som gjør det vanskelig med hele tiden å si at ikke det er så enkelt. Da blir det jo vanskelig. Det sier seg selv. Det sier seg selv. Ja, men er det så enkelt? Ja. Men det er faktisk vanskelig å få tak i det. Ja, hvordan får du tak i det da? Jo, du blir forvandlet. Ved at sinnet ditt fornyes i dette vi snakker om i kveld. Når du anerkjenner Jesus død som din død, i sin hele fylde, som et oppgjør med synden en gang for alle, så vil du forvandles. Da vil det komme forvandling i ditt liv. Du vil rette deg opp i ryggen. Og du vil kjenne at Gud kan ikke lyve. Du vil begynne å stole på Guds løfte på en helt annen måte. Og du kommer inn i det som seirer over denne verden. Nemlig vår tro på det Gud har sagt. Halleluja. Ikke vår tro på vår tro, men vi tror på det Gud har sagt. Og når du tror på det Gud har sagt, så er ingenting umulig for deg. For ingenting er umulig for den som tror. Og sa jeg deg ikke at dersom du tror, så skal du se Guds herlighet. Men hva skal du tro på? Du må tro på at du døde med ham. At du er ferdig med synden og djevelen og alt hans vesen. Og du er oppreist med ham til et nytt liv sammen med ham. Og vandre i en helt ny dimensjon, hvor ikke lenger djevelen har rettigheter, men Jesus er din Herre. Du er hans eiendom, og du er betalt for, og du tilhører ikke engang deg selv, og langt mindre djevelen. Og alt folket sa. Amen. Kan du tenke deg når en hel menighet reiser seg i de sannhetene her? Da er vi uovervinnelige. Da er vi ustoppelige. Når Guds menighet ser at jeg er død med Jesus. Halleluja, jeg lever ikke lenger selv. Halleluja, jeg lever ikke lenger selv. Jeg lever ikke lenger selv. Det er ikke liksom meg selv og det gamle livet jeg lever. Jeg lever ikke lenger selv. Ja, men du lever. Ja, men det livet jeg nå lever, det lever jeg i troen på ham. Intet er umulig. Intet er umulig. Halleluja. Der åpner dimensjonen seg. Det er dette livet vi er kalt å leve. Halleluja, vi er kalt å leve. Ikke ha det synlige for øyet, men vi har det usynlige for øyet.
Halleluja, vi vandrer ikke i beskuelse, men vi vandrer i tro. I tro på hva da? På det Jesus har sagt i sitt ord. Og hvis det er noe inni våre tanker som ikke er forenlig med det Gud har sagt, så er det ikke Guds ord som skal skrives om, men en haug med tolkninger. For Guds ord skal leses, halleluja. Ikke tolkes, leses, halleluja. To forskjellige ting. Amen. Ja, men alle tolker jo. Det heter rett og slett bare å forstå det som står. Amen. Vi skal jo lese, det må jo innom hjernen og forstås. Ja, men det er mange forståelser. Nei, det er bare en forståelse av Guds ord, og det er åndens forståelse. Ja, du må bli fylt med den hellige ånd, sånn at han kan veilede oss til den hele og fulle sannheten. For det står at intet profetord er overgitt til egen tolkning. Halleluja. Ja, men vi må jo tolke det. Ja, vi tolker åndelige ord ved den hellige ånd. Vi tolker ikke ord, vet du hva det er? Det er et veldig dårlig ord, det ordet tolkning. For det er liksom bedømning, legger vi ofte i det. Men Guds ord skal ikke bedømmes utifra alt mulig rart. Det skal leses. Og så skal den hellige ånd komme med åpenbaring. Så det heter ikke tolkning, det heter åpenbaring. Amen. Amen. Halleluja. Vi trenger ikke tolkninger, vi trenger åpenbaringer. Amen. Halleluja. Amen. Den hellige ånd skal veilede oss til den hele og fulle sannhet. Derfor er det bare den hellige ånd som kan tolke Bibelen for oss. Og jo mer full du blir av den hellige ånd, jo mer forstår du av Bibelen. Derfor er jeg veldig skeptisk til teologer som er redd for den hellige ånd. De er antagelig helt på trynet. For å si det rett ut. For de har jo ikke den hellige ånd som skal veilede dem i skriften. Så da må de jo gjøre jobben selv, og da ender opp med en eller annen professortittel og lurer på om Gud i det hele tatt finnes. Der er liksom der du havner uten å sette deg på spissen. Men halleluja, når du tror på det som står i Bibelen, selv om ikke du ser det i din hverdag. For eksempel at den som tror på ham, hva skal vi gjøre? Vi skal vekke opp. Amen. Amen. Det burde jo være yndlingshobbyen til enhver kristen. Halleluja. Vekk opp døde. Hva mer skal vi gjøre da? Rense spedalske. Den jobben er allerede gjort. Anne-Lise har gjort det. Nei, det finnes ikke flere. Nei. Men det er ikke så mye spedalske akkurat her nå. Det er jo noe på gang igjen, hører jeg. Men du skjønner at vi skal gjøre de gjerningene Jesus gjorde. Amen. Vekk opp døde. Rense spedalske. Drive ut onde ånder. Amen. Er det noen sånne demon hunters her? Amen. Halleluja, bra, amen. Vi har makt og autoritet over djevelen, ikke sant? Amen. Og noen sier, nei, jeg må ikke snakke om han. Jo, vi skal snakke om han. Det er jo han som skal bli nervøs, vet du, når du kommer, ikke du. Amen. Halleluja. Og vi skal legge hendene på de syke, så skal de bli friske også. Og dette trenger vi å innta. Og så sier noen, ja, men det er ikke sånn det... Nei, men det er det står. Er vi enige om at det er det står? Amen. Og hvordan skal vi få tak i det som står der da? Jo, vi må ha vannbade, sinnets fornyelse med ordet. Så når du leser det som står der i ordet, så renser du ut alle tankebygninger som sier, ja, men jeg kan jo ikke helbrede en flue en gang. Nei, du er ikke kalt å helbrede fluer, du skal vekke opp døde. Amen. Du må bli ferdig med den fluevekkelsen nå. Amen. Jeg er så lei av det der fluepratet. I Jesu navn. Vi la oss heller vekke opp døde, renses spedalske. Du er ikke kalt, og du kan ikke helbrede fluer, takk og lov. Noe så irriterende som fluer. Jeg håper aldri du kommer inn i det, at du klarer å helbrede fluer. Men jeg håper du kommer inn i at du skal legge hendene på de syke. Vi skal vekke opp døde, renses spedalske, og drive ut onde ånder. Amen. Det er det Guds menighet skal holde på med. Og da må vi høre forkynnelse som kan forvandle deg til å bli en sånn dødoppvekkende, demonutdrivende, helbredende, fullblods, karismatisk, ultraortodox, pinsekarismatisk, et eller annet. Pluss, pluss, pluss. Kan legge på resten selv. Ja, men jeg vil ikke bli sånn. Nei, men du er kalt til å være sånn, uansett om ikke du vil det. Kanskje det er det som er problemet, at du ikke vil det, for du blir så veldig, liksom. Men vi lever godt med den, Astrid. Halleluja, Inge. Vi lever med det stempelet der i panna. Halleluja. Åh, er det sånn ekstreme? Åh, det er sånn herlighetsteologi, Anna 2018, liksom. Ja, god jul og godt nyttår. Vi leser bare Bibelen vår. Vi tror at Jesus døde vår død. Han døde for synden, og syndens dimensjon er brutt for den.
den som er i Kristus. Halleluja. Da er ikke lenger djevelen og hans banehalvdel vi spiller på. Nå spiller vi på Jesus sin banehalvdel. Guds rike er kommet, og Guds rike er for Guds barn. Halleluja. Og da er det helt andre spilleregler. Da er du en ny skapning. Da har du en ny posisjon i skapelsen. Du er satt i det himmelske med han. Når du kommer til Jesus, så er du ferdig med å ligge under for djevelen. Et menneske uten Jesus forstår ikke at det har djevelen til far, og at de er syndens trell og lever i trelldom, og at det er synden og døden som har herredømme over dem. Men når du er født på ny, så må du forstå ved ditt sinn at du er død for den dimensjonen der. Det er det dåpen handler om. Det er derfor vi begraver folk. Vi begraver ikke kjøttet, men vi begraver det menneske du var under synden og djevelens herredømme. Det er ikke lenger sånn. Nå er du oppreist til et nytt liv sammen med ham. Alt det gamle er forbi. Alt er blitt nytt. Nå er det nye regler, nye kjøreregler, nye løfter, ny posisjon i skapelsen. Alt det gamle er forbi. Halleluja, ikke alt, sier djevelen. Alt det gamle er forbi, sier vi bare enda høyere. Han er ikke sjelen. Jo, til og med sjelen din har fått rettigheter i Golgata, i Herrens død. Amen. Det er legedom for oss og sjelen i Golgata. Amen. Halleluja. Amen. Selvfølgelig finnes det, fordi Gud er en god. Og vi skal ha vannbadet, så vi kan dømme hva som er Guds fullkomne, velbehagelige, gode vilje for deg. Hans vilje er at du skal ha det godt i alle ting, liksom din sjel. Halleluja. Ibrahim, da, så sjelen din er innberegnet i, halleluja, i Guds løfter. Alt vi behøver, det har vi der, i den nye dimensjonen som Gud. Når du ble født på ny, så ble du født til denne dimensjonen. Du ble født til dette landskapet, og det heter Guds rikes landskap. Og så skal du innta det og vandre i dette nye livet. Og vet du hva? I det nye livet, jeg synes det er så fint. Hva skjedde med oppstandelsen av dåpen? Jo, det som skjedde var at vi ble oppreist sammen med ham og satt i det himmelske sammen med ham. Efeserbrevet. Og hva er det Jesus er satt i det himmelske? Det står at Gud oppreiste ham. Dette står jo i Efeserbrevet 1 og 2. Begge deler der. Vet du, når han sier alt er nytt. Efeserbrevet 1, kapittel 20. Kan ikke jeg bare få lov å lese det her? Nå er vi helt her på tampen. Men hør på dette, det er så nydelig. Dette må bare eltes inn til vi kjenner at tankebygningene våre raser om og vrenner. På grunn av Guds ord blir så tydelig for oss. Når vi får åpenbaring i ordet og anerkjenner ordet og tar ydmykt imot ordet, så vil vi forvandles til det samme bildet. Halleluja. Åh, jeg kjenner det så sterkt. Guds ord skaper det det nevner, men vi må anerkjenne Guds ord. Vi må erklære krig til alt stolt og stort som reiser seg opp imot kunnskapen i Guds ord i våre liv. Erklære det krig og fornekte det og si, du tankebygning, bli med på et bibelstudie. Og så tar du det inn, tankene dine med, og så ser du om de overlever bibelstudier i bønn med den hellige ånd. Og hvis ikke de overlever et bibelstudie rundt et tema i den hellige ånds rabahate hele hendene, og brahosohutukla handalastaga, og brondolos itle endase, og så ber du i ånden, leser skriften, og så ser du, hva betyr det, Herre, at jeg er oppreist med deg? Halleluja, jo, da leser du, og så kommer den hellige ånd og kaster skriftens åpenbaringsånd, ikke tolkningsånd, men åpenbaringsånd, halleluja. Så blir det en tolkning på en måte, fordi vi tolker åndelige ord ved den hellige ånd, men der åpenbaring er det beste ordet å bruke om det. Halleluja, så står det der i Efeserbrevet, får jeg lov å ta deg med Efeserbrevet full fart, inn i Efeserbrevet 1:20, så står det at ja, 1, ja, 20. Kan vi se. Det var den han lot, den snakker om Guds mektige kraft, det var den han lot virke i Kristus, da han reiste han opp ifra de døde, og satte ham ved sin høyre hånd i den himmelske verden. Og så står det, hvordan han ble satt i den himmelske verden. Høyt over all myndighet og makt, kraft og herredømme, over hvert navn som nevnes, ikke bare i denne tidsalder, men også i den kommende. Han la alle ting under hans føtter, og så står det at han ga ham til menigheten som hode over alle ting. Menigheten som er hans kropp, fyller den av han som fyller alt i alle. Men summen av Guds ord er sannhet. Her ser vi at han ble reist opp ifra de døde, og han ble satt høyt over alle
alle navn som nevnes, over makter og myndigheter, hvert herredømme, over alle ting, og han ble satt i det himmelske på det. Og så leser vi i vers 6, kapittel 2, vers 6 etterpå, så står det, han oppreiste oss sammen med ham, og satte oss sammen med ham i den himmelske verden i Kristus Jesus. Det betyr at hvis vi er satt i det himmelske sammen med ham, ja vel, da er vi også oppreist ifra de døde sammen med ham, og da går vi rett inn i den posisjonen hvor Jesus er, og han er høyt over alle myndigheter og makter, kraft og herredømme, over hvert navn som nevnes, ikke bare i denne tidsalder, men også i den kommende. Der er din posisjon når du blir født på ny. Og det er klart at hvis du får den posisjonen, tror du du hadde den før du ble født på ny? Nei, når du var født på ny, så var du solgt til trell under synden, under slaveriet, under djevelen, under Satans herredømme, under denne verdens Gud som ligger i det onde, og all forbannelse og all djevelskap og alle ødeleggende krefter. Og djevelen hadde deg under seg, og han tynget deg, la på deg slaveri av synd og elendighet, sykdom og skrøpeligheter, og alt han kan komme og myrde og stjele og ødelegge for deg. Men når du blir født på ny, så blir du tatt ut av hans herredømme, og så blir du plassert i det himmelske sammen med Jesus. Og Jesus er høyt over alle makter og myndigheter. Plutselig så har du en helt nytt utgangspunkt i ditt liv når du sier ja til Jesus. Men det betyr det at derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Og når du blir en ny skapning, da blir alle ting nytt. Til og med utsikten din blir ny. Halleluja. Hva sier du får god utsikt når du blir satt i det himmelske med Jesus? Høyt over alle makter og myndigheter. Før du ble frelst og født på ny, og alt ble nytt, så var vi underkuet av djevelen. Men når du blir frelst og født på ny, så har du en posisjon i det himmelske. Og hør det her. Selv om du har fått den posisjonen, så er det ikke sånn at det pling, ja, det funker for meg. For at den dimensjonen skal komme inn i det, så må du vandre inn i det. Og for at du skal kunne vandre inn i det, så må du godta hva Bibelen sier. Da må du rett og slett godta at du er satt i en posisjon hvor djevelen er under dine føtter. Men hvis du ikke klarer å ta det til deg, hvis du hele tiden skal si, ja, men jeg synes det høres så skummelt ut. De vil ikke snakke om djevelen. Det er så ubehagelig å snakke om djevelen. Jeg vil bare snakke om Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Ja, men Jesus, Jesus, Jesus har plassert djevelen under dine føtter. Ja, uffa meg, jeg vil ikke snakke om han. Da har du et håpløst utgangspunkt. Selv om du har fått en ny dimensjon, alt er blitt nytt. Men så skal du begynne å vandre i det nye livet. Hvordan er det da? Jo, da må du jo vandre med djevelen under dine føtter. Det er din vandring nå. Nå er plutselig djevelen under dine føtter. Amen. Ja, for du skal jo vandre det nye livet, skal du ikke det da? Ja, da skal du trå på slanger og skorpioner og skal ikke skade deg. Ja, men jeg liker ikke å høre om sånne slanger og skorpioner og djevelen. Det er bare noen få minutter i ett minutt igjen her. Eller sånt. Halt. Da må vi nesten motvillig si litt ha det bra her. For vi kjenner at vi fryder oss i en sånn åpenbaring. Og vi kjenner at polettene ramler ned både her og der. Jeg håper du tar dette budskapet til deg. Om at du er en ny skapning. Du som har tatt imot Jesus. Vandre i dette nye livets realiteter. Vandre ikke lenger etter djevelen og det som om du var av verden. Du tilhører ikke lenger denne verden. Du er betalt for på korset. Jesus døde din død. Og når du lot deg døpe, så begravte du det menneske du var under synden, solgt til trell fra syndefallets hage. Men du er oppreist i Kristus Jesus. Du døde fra den dimensjonen. Og så er du oppreist i et nytt liv sammen med ham. Du er satt i det himmelske. Alt er blitt nytt. Men det er ikke sikkert alt det nye manifesterer seg i livet ditt på en kveld. Men du har fått alt nytt tilgjengelig. Det er blitt til, så du kan begynne å vandre inn i det, og det er vår vandring nå. Amen. Og for at vi skal kunne vandre inn i det, så må vi, nummer en, anerkjenne hva Bibelen sier. Du må godta at Bibelen sier at alt det gamle er forbi. Og det er noe som reiser seg i oss, som ikke
ikke vil godta dette som har med at vi er nye skapninger. Nå ringer de oss ut her, så vi bare avslutter med pling-plong og sier amen. Det betyr mobiltelefon. Amen. Halleluja. Og så sier vi amen til deg. Og så takker vi for følge og sier bare på gjensyn og håper at du klarer å ta til deg det her med sinnes fornyelse, så du kan forvandles til det du leser i Bibelen. Du er kommet, vi kristne er kalt å leve dette nye livet. Skal vi være enige om å leve det nye livet? Og vi gjør det med tro, og der er det vi vandrer. Og ha det bra herifra. Og så ses vi på HV. Og hvis du er sulten på mer, det blir mer sånn vekkelsesmøte med innbydelse til å bli litt enklere forkynnelse i Tresse. Hver kveld, nå i morgen begynner vi i morgen kveld. Tresse er Kristiansand. Du som bor der nede ved festningen i Kristiansand. Der skal vi ha teltmøter. Begynner i morgen. Varer helt fram til 24. eller noe sånt. 23. 24. I neste måned. Så det er, nei, i denne, ja. Halleluja. Ja. Velkommen til Kristiansand, du som vi har med. Der blir det forbønn for syke. Vi inviterte frelse. Det blir åndsdåp og hele den der deilige pakka. Amen. Så vi ønsker deg velkommen, og så synger Maj Linda meg ned herifra. Halleluja.